til Palma. Hva det egentlig heter der? Høysand. Høysand? Vi har bare Høysand. Ikke Høysand. Oh, ja. Høysand. Høysand, ja. Skjeberg. Skjeberg. Sarpsborg. Ja. Sarpsborg, ja. Østfold. Ja, vi på vei til den campingkiosken som heter Palma, hvor den har vegansk softis. Som jeg aldri har smakt. Jeg har ikke spist softis siden før jeg ble veganer. Oh my god! Så det sikkert sånn 5 år siden jeg spiste det sist. Så jeg ganske gira på det. Og så har jeg hørt at man har donuts der. Er det det? Mhm. Digg. Så... Vi skal kose oss litt med det. Luna kanskje får noe godt også. Hvis de har noe. Palma! To personene bak Palma kiosk og kaffebar. Tenkte å stille noen spørsmål. Først, hva var ideen bak konseptet her? Det var en drøm om å starte noe på fantastiske sted Høysand, fordi jeg synes det er et nydelig sted. Men så er vi to veganere, så vi tenkte vi må klare å forene business med verdiene våre. Mm. Og da var det jo klart at drømmen var et vegansk sted, men som skulle appellere til alle, for det ikke så mange veganere her ute. Nei, ikke sant. Så det var liksom, oi, det må vi prøve å klare. Vi må ha det vegansk, men det skal være for alle inkluderende da. Ja, så bra, for det lurte jeg også litt på hvordan du ser liksom på det veganske da, ved å ha en kiosk. Altså, hvordan har dere valgt å bake det inn? Har dere vært veldig sånn, å her er en vegansk kiosk og har liksom veganske skilt og sånn, eller har det vært litt mer sånn i bunnen bare, at det er mer selvfølgelig? Det har vært, ja, en selvfølge for oss, men samtidig så skjønte vi at det er mange som synes det er litt skummelt med ting som er nytt, på alle måter. Så vi fant ut at det skal være en like innbydende kiosk for de som er ute etter spesifikk vegansk, men også de som er ute etter en is på stranda. Så da valgte vi å ha en veldig lav profilering på at det er vegansk, men heller ha freshe farger, freshe produkter, ta gode bilder når vi putter online, og rett og slett bare være et innbydende sted, og heller på en måte informere i vegangrupper at her er alt vegansk. Så den kombinasjonen der gikk vi for, og det funket bra. Ja, så bra. Ja. Er det noen som har blitt overrasket, som har kommet her, når de har fått vite at softisen er vegansk, for eksempel? Ja, det er det. Stort sett veldig positivt. Majoriteten er at et tilfelle en som var skuffet og synes ikke det smakte som softis, eller vanlig softis, ja. Da, så sier vi nei, men det er annerledes. Men majoriteten er bare sånn, så godt. Og, ja, og til og med liksom, lokale på 70 som er sånn, kjører motbeden innom og bare, den her er bedre enn vanlig. Yay! Så majoriteten er kjempepositive, pluss at vi har fanet den gruppen med melke- og laktoseallergikere også, som er veldig glad for å ha en tilbud. Endelig kan få softis. Mm.
Så på de dagene det ikke er sånn knallvær og det ligger fullt på stranden her, så har vi jo ofte folk som har kjørt seg tur bare for å spise den isen de kan eller vil spise da. Ja, jeg har hørt noen rykter om at det har kommet folk fra hele Østlandet. Ja, til og med Kristiansand har noen kjørt på dagstur. Det er mange mil på en is. Veldig, men jeg tror kanskje jeg hadde gjort det selv. Ja, lett. Men i begynnelsen, før dere på en måte åpnet, var det, møtte dere litt motstand? Var det noen som var skeptiske til at det skulle gå an å åpne en vegansk kiosk som ikke lå i Oslo sentrum? Ja, det absolutt. Det var vel bare Frank og jeg som hadde troa på det. Og derfor så valgte vi å ikke... Altså, vi valgte å presentere hva vi kom til å ha uten at det... Altså, vi sa vi vil ha etterhvert milkshakes. Det har ikke kommet i år, men det kommer. Vi vil ha fries, vi vil ha god kvalitets sorbier, vi vil ha softies. Vi sa alt vi ville ha, og hva vi kom til å jobbe for å få. Og så satt vi med hjertet i halsen litt selv, for vi visste at ja, det er alt vegansk, og noen kan kanskje reagere på det. Så, og til de vi sa det til, så var det mange som også var veldig skeptisk. Det er så gøy at dere gjennomførte ideen ut, for det har jo gått kjempebra. Ja, det har det. Det var jo bare tidligere sommer, og det var kjempelang kø. Ja, så til neste år så håper vi bare på enda flere sånn knallværsdager, ja. For da er det så god stemning, det er fullt her, og vi jobber for fullt. Mm. Så får vi en skikkelig bra sommer til neste år, så... utvide Palma seg enda mer. Ja, for det var egentlig siste spørsmålet mitt. Er Palma tilbake her neste år? Men da har vi jo fått svar ja, på det. Ja, det har vi fått svar på. Vi drømte litt om noe helårskonsept også. Men okay. Det må vi nok jobbe lenger med, for det er, ja. Det er vanskeligere. Men Palma er tilbake akkurat her neste år. Så bra. Tusen takk, Miriam. Ja, bare hyggelig.